Alle de 32 forskjellige diagnosene, så ble jeg sendt til Bredtvet fengsel og forvaringsanstalt. Der er det ingen behandlere, ingen psykolog eller psykiatrisk sykepleier. Det er det på Ila, som er fengselet for de mannlige forvaringsdømte. Det er faktisk veldig diskriminerende. Jeg klager faktisk inn til likestillingsombudet. Det eneste svaret jeg fikk er at det er mer eller er flere mannlige forvaringsdømte enn kvinnelige forvaringsdømte. Da er jeg enda mer irritert. Så jeg var en del i pressen, fordi at jeg fant ut at hvis jeg skulle bli løslatt, så måtte jeg ha terapi. Og jeg trodde jo da selvfølgelig, dum som jeg er, at staten betaler. Nei, det var feil. Jeg endte opp med å betale 8000 kroner i måneden for å faktisk bli løslatt, egentlig. For å kunne dokumentere forandring, tenker jeg, for det var jo det. Ja, man må egentlig ha vise forandring, at man er villig til å gå i terapi. De fant en terapityp til meg som jeg ikke syntes passet i det hele tatt. Det var en selvmordsgruppe på Follobyggen. Det var to ganger i uka. Jeg kom jo da fra fengselet inn i en gruppe som kjente hverandre fra før. Alle sitter der og anmer dag og sier at de skal ta livet av seg selv. Fint, sa jeg. Og så ble jeg faktisk litt irritert, så jeg slutta. Og da fant retten ut at da var jeg ikke motivert til terapi. Og da ble jeg i hvert fall enda mer irritert. Så jeg endte opp på ATV, alternativ til vold. Jeg har fått traumebehandling. Når jeg hadde fått den vurderingen av de rettssakkyndige, så tok jeg med den blekka til psykologen min og spurte om hun kunne lese gjennom det og se om det var noe av det som stemte. Jeg fikk beskjed om at det er ingen gang som stemte. Så jeg ble litt snurt egentlig. Jeg hadde 32 forskjellige diagnoser. Og så mistet jeg alle, nesten. Men vi bestemte oss for at vi skulle da ta en egen vurdering, som jeg betalte selv. Der endte jeg på 2 diagnoser. Nå er jeg ferdig behandlet, og jeg er faktisk ferdig kanskje. Kjempeilig. Men de sakkyndige sier at jeg anses som en uegnet omsorgsperson. De mener også at jeg er en person med mangelfullt utviklede sjelsevner, og jeg skal visst også ha en alvorlig personlighetsforstyrrelse, karakterisert ved emosjonell ustabilitet og dårlig sosial fungering. Hva gjør jeg her da? Prøv å glippe meg. Jeg mener at det er feil at man skal ta en rettssakkyndig vurdering ut fra ting som skjedde i barndommen min. Når jeg kom til psykologen min, så var jeg redd. Jeg trengte et sted jeg kunne finne som var trygt. Alt opplevdes som kaotisk. Jeg tok med mine egne tanker og ord inn i musikkrommet, og sammen lagde vi sammen selv. Nå skal vi spille litt til.